Biskupur folkekirkjuna, samkynnt avgjera framtíðina hjá kirkjuni. Hvis vi så færre inn i blægi og hitja, så det fyrsta som jeg vil vise av til at tala til samkyntu. Og jeg vil si at det, vise det til ønsker som øyder å være samkyntur. Det som det er at de sodomittar. Til folk som har givet seg ut i sodomittist avlevna, til folk som fremur sodom og syndina, og de for det første ikke samkynt. Det er ikke som øyde så at være samkyntur. De ikke samkynt, de ikke født så. De har åpnet seg selv for sodom og andanon, og de ivetidjen, inntidjen, og de begynner å fremja en rævelja synd som er sodomi, som Guds ord fordømer, men ikke bispor. Så at selv definisjonen av som strøynen som de har tidsi på seg, rettindene til det samkynto, det hun er fullkomlig forkvakla. Det strøye, den åringen er fullkomlig forkvakla. Til prøvde å si rettindene til sodomittene, så skilder du til at de har ikke rettinder. De har bare åtta gjøre til at djevast vi oss ned. De ikke at her, de ikke samkynt. Det det. Nummer 2 som jeg vil vise av, det at Jekvann Fryksson sier «Jeg ganger sterkt inn for at her skal være plass for i ødlun og i førjun», sier biskopur. Ja, det er helt kong Asa ikke. Og det stender han at han var en godelig konkur. Han gjør det som var rett i egen herrans, og han rækker ut sodomittaner. Det stender i 4 kongabøk 15, 11-12. 4 kongabøk 15, 11-12. Og Asa gjør det som rett var i egen herrans, og så gjør det David, feir hans herra. Og han tog bortur sodomittaner ut av landet. Han tog bortur sodomittanar ut ur landenum, og bøynde bortur allar skurgodanar som hans fedrar hadde gjørst. Han tog bortur sodomittanar ut ur landenum. Han ræktar ut, vekket til kun. Det tredje viser av til dette her, øynskilja kyrkjuna fra landenum. Og her som døven arbeider trudjar løgtingsnevnte vi spurningen hvordan et lauar oppskått at løyva borgarlige vuxlu til de samkyntu kunne være snikka saman. Og en neju lauarbrøyding som ligger av borunum nu avvirskar folkekirkjuna. Og en neju lauarbrøyding. Så han tåsar jævliga, han tåsar positivt fyrjas nær. Så sier han, det retteliga avdugande. Tan lauarbrøydingen vi fører at det er positivt nevnt og i lauene for folkekirkjuna at vuxla og kyrkju øynans for hinkjent. Det vil si folk som giftes vi folk av hinkjennun. Hetta tekur overste myndeløgjen i folkekirkjene som Jekvann Fryksson. Det er ikke undervi. Han tekur ikke undervi at det skal være en åring folkekirkjene, en lauar bindande åring at gifting i folkekirkjene bare skal være av folk av hinn kynnon. Det vil si at han innast inne stolar gifting av samkyntun. Han åpen for det, han vil ikke lukka det ute. Det lyser han seg myrkjaja hjärsta. Det fjärde jeg vil vise av, det som han sier her, og i høyringssvære til løgtingsnevnd hava stiftstjørn, felaget for kyrkjerådslimer og prestafelaget gjørt grått at vid meta til å være prinsipielt skøyft at diskriminera av som bølg av falskje og løgtingslov folkekirkjuna. Diskriminera. Hatt et global politiskt år. Hatt agendaen til ES vi tålsem i øtlen til pjatten her. Men Guds år, og i 4 Korint 5, 11-13,
sier okken at avvise ringir syndare skulle støydast ut ur Guds kyrkju. 4 Korint 5, 11-13. Fra nutju ganska. Jeg skriva i tikkun og en epistli, ikkje at samleiast vi siløysingar. Tau ikkje saman omtidje vi siløysingar hesa heims, edla vi hina goyriju, edla peninganøyarar, edla vi avgoda durskarar. Til at ta måttu tid neiut færi ut ur heimenum. Men nu har vi skriva tikkun, ikkje at halda samleia, nekrar mævur som kallavar en braur, veri øyne siløysingur, edla goyriju, edla en avgoda durskare, edla en illmælsmævur, edla en drikkjumævur, edla en peninganøyare. Vi øyne slukun, nøy, ikkje at eta. Til kvært har vi at gjera vi at døma tøyreøysene som utanfyrir. Døm ikkje tid tøyr som innanfyrir, men tøyr som utanfyrir dømer god. Tess vegna bøyne burtur tykkara mittlene fra handa vonda person. Så mykje fyrir at det var rum for i ötlun, så mykje fyrir at ikkje diskriminera av seg valkar. Paulus, han diskriminerar siløysingar, goyriar, peninganøyarar, avgoda diskarar, illmælsmenn, drikkjumenn, og siløysingar under det kjemur sodomittar. Tor skuldu støydast ut ur Guds kyrkju, men bispur vil femna dør. Og nastu suju, ta 5. vi så. Det som han sier her. Politikarne velkomne at gjøre som nekva laur tar innskja. Jeg halde ikkje til oppgavan tja kyrkjene at hava hoksane rundt her. Ikkje oppgavan tja kyrkjene at hava overhøver hoks det. Alvara. Så var sikna. Jo, kyrkjan skal hava en rødd, og en profetiska rødd. Hon skal tala Guds ord sannløyga, til kyrkjan alltid gjørst. Reformatørane, Luther og John Knox, tar tala av fyrir pava, fyrir konge, fyrir stjøtten, fyrir køysaren og ditten og datten, Guds ord, og avværa av, og rattløyto, tala av profetist, sva sier Herren, hette Guds vilje, og hetta vil god ikkje. Men til han ikkje andlig orstu til, og han sa hvordan stramman han røyner å gjøre seg, han tårer ikkje. Kanskje han ikke andligt vit, kanskje han andlig deigur, det er benskfyr. Det neste er vi så at det som stender her, det samkjent har vært for avrattet. Legg mest til, det samkjentu, det er ikke samkjent. Det er folk som er i ordan, som har givet seg ut ui, sodomittist avlevna. Det er folk som heldur seg vera samkjent, men det er ikke som øyde så. Det er sodomittar, og det er syndarar. Det er hva det er. Ja. Nå leser vi det her. Og i avhemselen sier Jekvann Frygsson allmenn at han tok virkna frastøv fra öllum nyrande utsøknum eller hoksan samkjent. Og framvegis hever han større viring fyrir strøynun tja samkjentu. Større viring fyrir strøynun tja samkjentu. Tar en strøye at få sin rett og bli gautisen landen til han større viring fyrir. At han er godlig med over oss nær. Det hei kong Asa ikkje. Han er onga viring fyrir dem. Nei, hadde de givist og fyrir livet ordentlig, så hadde de slått livet. Annars skulle det visast ut ur landen. Til det øyneste retta. Så han tåsar som en humanissa, som en religiøs politikare. Han nevner ikkje Guds ord øyna til øyneste fyr. Han vet vel hva Guds ord sier. Han vil sitte i støyren til heimamisjonene. Han vil prætke med til heimamisjonene. Han kjenner det høyla til fullene,
men han har onga respekt fyrir Guds åre. Tu sier til Jekvann Fryriksson at de har onga respekt fyrir ter. Han viser da at førja biskopur òsni biskopurin tja tømmen samkyndu. Så her hava det da. Han Sodomobispur. Han bispurin tja Sodomittunum i Førjun. Han biskopurin tja Sodomittunum i Førjun. Ja. Fyrst og fyrir sodomittur nevnt i Bibelen. Det i Deuteronomion, til grekstår, det merker 5. Mosebok. Deuteronomion, 23, vers 16. Det skal ongen håra være av Israels døtrun, etla ein sodomittur av Israels sonun. Ongen håra, ongen sodomittur. Ongen håra, ongen sodomittur. Så gjør man bare til man for å kalla sodomittar for samkynnt i stegen, og det ikke til. Det har ikke funnet noe samkynnt gen, og det kommer det ikke å finne, så det finnes det ikke. Det bor i en myrkjaun, syndion, sinne, og det bor i falske som gjør seg ut i det. Og det en synd, lukka som badnamisbruk lukka som hår, lukka som mår, og alle andre fænaskaper. Og bispor røyner skilja det og fevna det. Og et annet som jeg vil vise at det her i sørste søgjene, her bort. Han viser også nå en fond som var i middelen dømprøst til resten her Ole Ness, som frafallende presteren som lova i hamfering i dømkirken av kryssa Satan. Det var en demokratisk flertalsmening som tog vitt i. Han skulle være kortur. Det skulle bispor òsne være. Han viser òsne av en fond som var mellom dømprøst og biskop og nevndina for LGBT. Lorst enda godløses bagvende tremanskaper stendur at fyrir, og i 2012. Jeg halde ikke til virkelig at tåse folk. Hvis du går sannløygan om deg, Guds års sannløygan, så kan du si sannløygan om deg. Så vi valgte å heldre å tåse vidt deg, at diskutera tingene til oss, høyre tala meg, let dere skilja deg, her er ikke skilja. Så vi valgte heldre å tåse vidt deg, og vi finner størst forståelse for tørre strøye, og legg mest til han i større viring for tørre strøye, sier han her. Framvis hever han større viring for strøyene til de samkynte. Tja sodomittunum, han større viring for strøyene til sodomittunum. Hugsa der til. Sodomittar som liv i somo sinn som det gjør i Sodom og Gomorra, som vært han strikan som god, ta i god svar til. Ta valgte han at øya tar stegner, til det hadde givet seg ut i sodomi, og gjennom større flertallet var det blivet til en epidemi her bort. Alt levde ut i nesten. Størst forståelse for deres troje, samståndes finget de okkara sjåna med å kjenne. Sørst du? Han diskuterer vi synderne, røyna skilja synderne, og han råkna det ikke som synd, men det det. Sodomi synd, Romar brev i 8, fra 18. Til at vrøye Guds vil oppenbera fra himmelen i møte ødlen av godlig løyga, og euratviset av månen, som halda sannløyganen og euratviset. Av til at det som kan være vite om god ei sunt og i tøymon, til at god hever sunt tøymon til. Til hinner av skjønne luteransere fra skapan veraldarinnar klorlige satter, verande fætair av tøym luton som gjørder, enn ta hans evige måttor og godhødd, så at tøyr utan ombering. Av tøy at tøyr kjent og god, dormete tøyr han ikkje som god, og heldur var takksamer, men gjørdust fafongter ui sunnum uimyndanum,
og tørra favitskuta hjarta vær myrkja. Vottande seg sjálvar vera vísar, gjørdust tøyr darar. Og brøttu durt hins forgongeliga Guds ivrujana mynd, gjørd luk for gongelig manne, og fuglun og ferføttun djaurun og skrikiktun. Hvers vegna god òsne gav tøyr upp til euronsku, gjøgnun gyrndinar av tøyra egnu hjørstun, at vann æra sunn egnu likam sunn av mittlun, hatt sodomi. Hver brøttu sannløyga Guds ivrujana lign, og tilbau og tæna av skapninginun møyri enn skaparanun, som valsignaver æver. Amen. Av hese grund gav god tøyr upp at ringun listun. Tøy enta kvinnur tørra brøttu hitt naturliga brudje ivru i hatta som i møte natturene. Hatta tæt kalla kvinner tøytar gera seg lesbiskar, ter òsne sodomittar. Til det bibelske året. Lesbisk til grikst år, til fra griskun myton, til slett ikke bibelsk år. Til sodomittar. Og så må løs òsne mennene, færande fra til naturliga brudjen av kvinnene, brendu i gyrnt søyne kvør med i øren, men vi månnen virkande hatta som ausømelitt, og møttekande i seg sjálvun til virle til endurgjald, vittlusøynar, som vær hørselitt, til AIDS og gonorré og hva var det. Og til sørst, ein evjan døm i høyta hula helvete. 17. Peter 2, 6. Og brøydande stegir Sodomu og Gomorru ivri øsku, avdømde tøyr vi øyne kvalving, gerande tøyr til eit fyredøme, til eit eksempel, tøymun, som attan og skulle liva avgodelia, ta i god kvalvde Sodom og Gomorru, ta gjørdian eit eksempel ur tøymun, fyrir tei som attan og skulle liva avgodelia, som fyrir jeg sia, at liva ditt som de gjørdi i Sodom og Gomorru, så får ditt så sama døm, jeg kommer brenna dikkun, sier Herren. Judas brev, som kommer på en til Arne oppenberingene, det bare en kapittel, vers 6 og 7. Og tar øynklanar som hilt ikke sunna fyrstu støvu, men ivergav sin egna bostad, hever han gøymt og i evigt værande tjetun under myrkere, framme at døme hins mikla dags, døma degi. Enn ta som Sodoma og Gomorra, og steiner ukring tøyr av lugan hot, djevande seg sjálvar iver til siløysis, og færande etter fremmandun kjøte, ta fremmande her, til det at det kjøt, hold, av sama kine, til det som det gjør du her, les Genesis kapittel 9, så sørste det. Djevande seg sjálvar iver til siløysis, og færande etter fremmandun kjøte, setter fram til eit fyredømi, attur her, eit eksempel, lujande refsedømen av evigjon elde. Evigjon elde, de ble brent opp her, men de brenner enn, til en evig elder. Suffering the vengeance of eternal fire, sier King James. Lujande refsedømen av evigjon elde, de brenner enn, de i helvete. 17. Peter 2, 17. Peter 2, fra vers 8. Men det var òsne falskir profetar mittlum falksins. Han lurer her. Enn ta som det skulle være falskir fralærarar tikkara mittlum. Som løgnliga skulle føre inn heldømeligar renglærur, som til døms til at sodomi ikke sint og god ikke dømda. Og vi skulle ha tålseme og fevnada og ha rom, ikke være diskriminerande og fylgje öllun politiskun, religiøs-politiskun åren og vreka Guds år, så tenner du Satan. Det det som han gjør.
Løgneliga skulle føre en hel dømeliga renglærer, enn ta avnoktande herran som kjepte tøyr, og føre på seg snæra øying. Han skjøtande God skjøt øya tøyr, han skjønnande. Og mennesker skulle fylgja tøyre hervelig vevun. Vi grunn av hverjon sannløkans vevur skal være illt tala var Tar 11 spott i Guds år og sannløkans vev. Og jøgnen hevesjuk og skulle tar vi falsa av en åren gjøre handelskap urtikon. Hver staumur nu fra lengare tog dralar ikkje, og tar heldøming durvar ikkje. Tog at God order ikkje anglunum, som syndavum, men kasta I tar nyer til helvetes, og gav tar iver og I myskurs kjetur at vera gømtar fram etdaume. Og ordi ikkje hinn fotna heime, men frelste neua, hinn 8. person, ein rattvises boara, førandi inn flauna man iver heim hinna av godelio, og brøytande stægir Sodomo og Gomorro iver ösku, avdømte tar vi en kvølving, gerande tar til eit fyrdøme, tøymon, som attana skulle liva av godelia. Og til atlet det at lovgjeva fyrir det, til atlet det at gjere det, og tikkara bispur, tikkara helvedes svika profeter, gang og tikkuna 8, bønt og I høyta hula helvede, førja folk vente Genesis kapitel 9, Jeg mæler til du først leser allan kapitlen. Jeg mæler til du først leser allan kapitlen. Fra vers 4 til dømes. Men Aren tar løddos nyer, tvar ønglar kom inn til Lot, han bor I Sodomo. Men det kom tvar ønglar til Sodomo aftan, og Lot satt I pors til Sodomo, og Lot, suttjande tøyr, røys opp at møta tøymen og bøygde sin vid sin anlite mot hjørene. Og han bjød dem inn, så skulle de leggja seg, men Aren tar løddos nyer, omringa av mennene ur steginen, enn ta mennene ur Sodomo, huset omkring, bei gamler og unger, alt folk fra hverjon heras hotne, og tar kalla og Lot, og søtte vi han, hver mennene som kom inn til tun hesa natt, før tar ut at okkon, at vid mea, kjenna tøyr, at kjenna av bibelske malet til at hava kinslian omgeng. At menn som krever at hava kinslian omgeng vid frukst, kjøtt. At sodomittar. Hatte sodomusynden, det som det I det kallar samkindne, homoseksualitet, ta øyder sodomi I Bibelen. Og Lot fører ut vid dittnar til tørra og let atter horen etter seg. Og sier, jeg blir tekum brøver, gjer de ikke så vondlige, så at han vond gjer. Så nu jeg har tver døtter, som har ikke kjent mann, lete meg jeg blir tekum før at her ut et tekum, og gjer tid vi ter som godt I egen tekkara. Øynans her som månen gjer I åndsje, til at tessvegna kommer tør under skuggan av tekjemånen. Og tar søttu statt til bekar, og tar søttu attur. Hesen øyne felagen kom inn at utesida, og han vil endelig være en daumare. Hatt så som høytningar alltid tåsa okkon god liv. Tu vil bare være en daumare, til det tåler ikke til rattvise som bor I okkon. Nu vil jeg vi færa verre vi tær enn vi taimon, og tar strongt og saran på mannen enn ta Lot, og kom nær at brauta horena. Så det tar voldlir. Men mennene kordu fram sina hånd og tog av Lot inn I huset til søyn og låka av fyrir horena og tar slau og mennene som stod vid dittnar av husen vi blindløyga bei småar og staurar så tar møtt og se at finna horena. Hatte tikkara bispor I det Herrens lær han vid blindløyga og hans folk alt som fyllt honom. De ble blindare, og de kom ikke å finne horena. Horena til dittnar inn I paradis. Henne kom dit ikke å finne
tid blindaie, tid hava et myrkja hjarta. Så leser vi her, ta Herren dømer fra vers 23. Saulen var risen upp av jørene ta I lott for inn I soar. Ta regna I Herren om han I Sotomo og om han I Gomorro, svavul og eld fra Herren ut ur himne. Og han kollrende til kvölde, han kollrende hessa steginar, og atlandslattan, og allar uibyggvanar av stavunum, og til som vaks upp I lendunum. Ja. Språten få sodomitt av danskon. Jeg synes det dømi social engineering. Du kjenner til social engineering. Det tar at ta vilja flyta tingene. Sars du, tar tog ur danskon, dangst sin det flautande mål, tingene sin det outdefinerai. Men løyda det på sodomitt, dangst førest, så det første, nummer 8, bibli år, folk ur Sodoma. Nummer 2, folk og hever kynsligt samband vid dyr, og det en kolsvarsliggen. En sodomitter en som hever kynsligt samband vid folk av samme kynen. Det hva det definisjon, det hadde hånd ur biblene. Og det skulle vi suttja nu, til sånn det og enskon. Bøylega. Nu har vi løyt på sodomite, og jeg har trust engstførest sodomite. Og her stendur samkyningur. Det en som spelar samkyntur. Sars du, samkyntur slett til. Ongen samkyntur. De sodomittar. Ongen mordare. Når de har åpnet seg for det, de har fantasera og givet seg ut ut og byrja på å drepa. Men de ikke bare mordare i sin genom. Nå hadde en synd, hadde en fænaskapur som de åpnet seg for det. Og det sodomi i øysene, det fænaskapur. Ongen født vi snær, iverhøver ongen. Nå har vi løyta på en årebok som heter Webster's Dictionary 1828, American Dictionary of the English Language. Og jeg har løyta på sodomite, a noun, så stendur nummer 8, an inhabitant of Sodom, nummer 2, one guilty of sodomy, ein som sekur i sodomie. Sars du? I 1828 skilte man til at hatt en synd og møte allvalds gode og hatt en brottsgjer, gjer man hatt så man sekur i nøkron, og det kallast sodomi. Så har vi løyde på sodomi, a noun, a crime against nature, og en brottsgjer i møte naturene. Hatt håndta fra Romerbrevet 8, her som det stendur at du vet, sjalt kvinner torra brøtt og hitt naturliga brukje iver i det som i møte naturene, det brøtt. Du det en brottsgjer i møte naturene, det brottsgjer i møte naturene uten egna likame. Du ikke sodomitter, du ikke samkynter, du kanst djevast vi snær. God kan hjelpa der. Så får jeg prøve å løyde på homosexual. Månde til å finnast i 1828, men i årebøk fra 1828, jeg skriver homosexual, løyda, no result found. Homosexuality, vid løyda, no result found. Så hatt det år som oppfunnen, smuja av omkring godleisun, lorston, bøkstavelige, godløysinkon, Guds års vanviraren hætaren, som har smuja seg årene for at fremja social engineering. Social engineering, det å flyta folkamassan, at gjera ting som man vil hava gautakkelig, at gjera det gautakkelig vi at definera det av nudjon, smuja nudjår, og gjeva tog en æra definisjon, så dette det gamle året borstor, og så flytist falskje, så flytist horen til falskjen. At det kallast òsne for Hegelian dialektik. Det det som det gjør. Til her vi har bruk for å få Guds år rønt og ratt til føreskrekken James. Hun kommet nå.
for omgave.